Dere har hatt fullboka sommerstevne, og det er mange folk på vei inn her til åpningsmøte. Hva er det som trekker så mye folk til Oro Israels sommerstevne? Jeg tror at vi i Oro Israel, vi har jo truffet helt klart en plass i Kristen-Norge som engasjerer mange mennesker, som du sier, 500-600 på kveldsmøtene våre. Vi ønsker å være evangeliske, vi har et bibelsk budskap. Og så har vi det jødiske folket og Israel spesielt lagt på hjertet, og det er jo fordi de har en sentral plass i Bibelen, slik vi ser det. Jeg og vi ser på det som viktig gjennom Bibelen, og derfor så har vi den innfallsvinkelen inn i vår forkynnelse, som igjen vi ønsker skal være evangelisk, og den skal være bibeltro, og dette hører veldig tett sammen, og det viser seg at det setter folk pris på. Det er et spesielt år å samle til Israels stevne etter at krigen i Gaza har rast i etterkant av den forferdelige terroren 7. oktober i fjor. Ja. Hvordan er det å samles akkurat denne sommeren? Det er klart at det setter jo litt ekstra perspektiv på det, og vi har jo måttet tenke litt på det i forkant av stevnet, for det har jo blitt dessverre litt steile fronter i landet vårt også på meningsmotstandere, og må jo ta litt hensyn til det. Men det er klart at vi i Oro Israel, vi samles primært om det bibelske budskapet, det som har med Israel og det jødiske folk i Bibelen å gjøre, i et frelseshistorisk perspektiv, og det er jo vårt hovedfokus. Og så er det naturlig at vi har forkynnere som legger litt vekt på den politiske siden og ser hva det kan inneholde, og så har vi andre som holder seg til det bibelske, og det er igjen vårt hovedfokus, men det er klart at det ville vært klart at det ikke la en litt ekstra vekt på det. Altså det er jo en ekstra situasjon for Israel. Vi har en hovedtaler som tjener en menighet i Haifa, som kjenner dette på kroppen daglig, og det er klart at det kommer han innom, det påvirker hans sin hverdag, og det påvirker oss også at Israel står i den situasjonen de gjør. Så det er litt mer spesielt, er det. Og så er det det bibelske som er hovedfokuset vårt. Og hva er den røde tråden i budskapene denne helgen? Vi har satt overskrift Israel, Guds klokke. Og den vil de som følger oss kjenne igjen fra TV-sendinger som går på Visjon Norge gjennom året rundt, den kaller vi Israel Guds klokke. Så vi kommer til å se på hvordan Gud har arbeidet med Israel gjennom frelseshistorien. Vi går gjennom det som er sentralt i det gamle testamentet, det som er sentralt i det nye testamentet, og det som er sentralt i det som vi tror er fremtiden. Samuel Aveida skal ha litt om den aktuelle situasjonen i Israel. Vi skal ha bibeltimer over Gog-krigen som vi tenker ligger foran, for eksempel. Jeg skal ha om for jøde først, som Paulus kalte det. Hva innebærer det? Det er jo midt i Bibelen, og så ser vi også litt på hele spektret. Så vi ønsker å vise at Israel, det er Guds klokke. Det er folk han har arbeidet med i fortid, i nåtid, og vi tror også at de har en rolle der fremme.